Si god morgen. God morgen. Jeg tygger på kjeks. Dette var dårlig tarma. Ja. Det positive med å stå opp klokka 6 om morgenen er at man kan sende melding til kjæresten din og så kan svare med en gang for han har stått opp. Jeg måtte sende det bildet Pia tok av meg når jeg sov. For det synes jeg var litt morsomt, så det måtte han få. Ja. Han synes det var søtt. Natta har gått mye bedre enn det jeg trodde han skulle gjøre. Vi har fått en 6 timer søvn, eller kanskje ikke nå da? Nei, jeg har nok ikke det, men Guro har fått en 6 timer søvn i hvert fall. Så vi har startet dagen litt tidligere enn det som var planlagt. Men det går up in the morning! Nå skal vi få tatt noen bilder og filme en litt sånn ordentlig omvisning rundt på båten her før vi skal dra. For vi må jo vise frem dette mesterverket. Det var faktisk ikke så ille å være her som jeg trodde det skulle være. Ok, det kommer feil. Tingen var at jeg merket det i går, så merket jeg det at da var jeg veldig negativ. Og det trengte jeg egentlig ikke å være, men jeg tror jeg var litt sliten i går. Og jeg tror det gjorde at jeg ble litt spesielt negativ, fordi at nei, det er faktisk ikke nødvendig. Og det var ikke så ille som jeg skulle ha det til. Men jeg er veldig spent på hvordan jeg skal komme av båten, det. Det her er da det man kan kalle soverommet. Gjennom en liten dør her, så kommer du da inn til det som er tomannsseng. Pia skal av båten! Skrak! Ok, akkurat sånn som jeg gjorde det. Guro skal av båten. Yes. Hun gikk på, for vi hadde glemt å ta bilder av henne. Jeg prøver å balansere på dette djevelskapet. Guro er liksom bare født seiler nå. Ok, men jeg... Guro, kan du ta telefonen? Pia tror hun kommer til å dette av den her. Jeg tror hun ikke har balanse nok til å gå langs den her. Låste du båten opp? Ja, selvfølgelig. Og du veier om på... Ja. Ja. Ok, da er ferden. Klokka er 7 om morgenen, og vi er på vei mot Haugesund. Det kommer til å bli et par stopp for å spise og for å sove litt, sikkert. Fordi det ble ikke så mye søvn i natt. Jeg har satt fast nøkkelen min på glidelåsen, så ikke jeg skulle den skulle dette ut i vannet. Ja. I løpet av natta så har det kommet en helsike svær båt inn på kaja her. Nå ser dere jo Stavanger litt sånn... Se på håret mitt. Jeg er ikke lagd for sjø. Det har vært utrolig gøy. Jeg har storkost meg på seilbåt. Jeg tror Pia har kost seg også hvis hun bare får tenkt igjennom. Jeg har gjort det. Ja da. Nå er det Haugesund neste. Å treffe Siv og mammaen hennes, kjempekoselig, vi gleder oss. Nå skal vi sette på GPS-en, sånn at vi kommer oss ut av denne byen uten problemer. Kjør mot nordøst, deretter ta... Vi er straks ved første ferge vi skal ta, men her er det så utrolig fint. Det minner meg litt om sånn Danmark, å kjøre i Danmark, liksom. Ja, og så minner det meg litt om landskapet i den der filmen Leap Year. Ja. Når de er i Irland. Skottland? Irland. Det minner meg litt om det landskapet som er rundt der han og du bor. Ja, det gjør det faktisk. Ku! Du! Hello! Nå skal vi svinge. Snart. Det er veldig random, liksom. Plutselig ferdige midt i det her, liksom. Det er jo for å komme oss over dit, sikkert. Vi skal rett frem. Ja. Hei opp. Der er den der. Der er båten der! Ja, men den er jo svær. Jeg vet ikke helt hva du har sett for deg at disse fergene skal være i, men det er ikke robåt, liksom. Den er pitte lille. Dette er jo sånn basteposen-lignende ting, det her. Men... Nei, jeg skal ikke inn der. Nei, jeg skal rett frem. Nå er lommeboka mi.
nå skal vi kjøre på en ferie til. Dun, dun, dun. En ferie til? Ja, vi kjørte jo på Bastøvoten her om dagen. Sånn sett, ja. Guru ble veldig glad for at ferien var mye større enn det vi trodde, eller det hun trodde. Altså, jeg hadde jo ikke forestilt meg en sånn seilbåt, størrelse ting, men han var mye større. Har du sett for deg sånn båt sånn som du bare kjører på, så er det bare ett dekk, og så står du under åpen himmel, og så sånn bare sier... Jeg har sett for meg en sånn båt som man bruker i bølgen. Hva er det for noe med deg og bølgen? Alt er ikke som i bølgen. Jo, alle livserfaringer tar jeg nå som fra bølgen. Sånn er det. Du skal se når du sover på hotell. Nei, nå. Det er bølgen og birkebeinerne, og akkurat det her så kom ikke birkebeinerne inn, for det hadde ikke båt. Nei, for akkurat det skjønte jeg når du så den der nå, så skjønte jeg på en måte liksom det at... Så det var det som... Men hvorfor kan de... De kan ikke kjøre enda. Ja. Men vil du at jeg skal kjøre her? Nei, Guru, vi skal ned. Det går helt fint. Ok. Det er i hvert fall ned å kjøre til. Mi likey likey! Ok. Det er på det buksa da nå. For det går ikke flere ferger herfra, sånn at liksom, det her ikke er den vi skulle ta. Nei, det regner jeg ikke med. Med tanke på at hun i luka ikke spurte om hvor vi skulle hen eller noe sånt, så regner jeg ikke med at det er sant. Noe annet sted. Men her nede står det ikke en person og dirigerer da. Jeg vet jo hvor jeg skal den, men... Det skjønner jeg jo, men på en måte... De sløser ikke med folk her. Nei. Men å ha en som står og dirigerer at vi skal ned i hullet, det måtte de. Nei. Kommer du ut der? Ja da. Ja. Skal vel klare det vel? Jeg kan kjøre litt grann inn og frem. Ja nei da, men det utgjør ikke veldig stor forskjell for meg, okay. For å si det sånn. Jeg er imponert over at folk visste hvor de skulle kjøre siden ikke det sto noen her nede og dirigerte. Det er helt sikkert folk som... Wow. Hva er det? Kjenner du ikke det? Kjenner jeg ikke hva? Nei. Kanskje bare på meg. Jeg synes liksom det bevegte seg litt rart. Ok. Nei, det... Kanskje jeg startet byen litt tidlig? Pjokken er nå excited. Han vet at han begynner å nærme seg Bergen og Lilja. Så... Nå har han en sånn lurt glis. Ok, han har det hele tiden da. Men dere ser vel så vidt. Der! Ser dere glisene hans? Jeg merker det at jeg tror kanskje vi skal ta en sånn liten sovepause snart. I am so tired. Ja. Vi kan kjøre til Askdal og så Alkdal. Hva skal vi? Aksdal, ja. Kanskje dit skal vi sove på parkeringsplassen til kjøpesenteret. Ok, Guru, vi kan ikke stå på parkeringsplassen til kjøpesenteret og sove. Why? I don't know. Nei, da synes jeg det var fornuftig av det. Ja, men er ikke det litt rart da? Det er ikke noe rarere det enn å stå på parkeringsplassen på en bensestasjon. Nei, men et rasteplass hadde jeg tenkt på da. Jeg har en liten klage til denne ferja. De hadde ikke Pepsi Max. Og jeg liker ikke Cola Zero, så da kjøpte jeg meg en cola. For å være helt ærlig, jeg vet ikke hvilken ferie vi er på engang. Hva heter det eller noe sånt? Var det Fjord et eller annet, kanskje? Fjord... Jeg lurer på om det står på den plakaten her, men den kan jo ikke se sånn ut. Du står sikkert på kvitteringen din også. Hvor er den nå? I lommeboka din. Aha! Fjord 1. Ja, så klage til Fjord 1. Dere må skaffe dere Pepsi Max også. 214 kroner. Ja, men Robin har advart oss at det kommer vist enda en dyrere... Jeg tror neste ferie vi skal ta er enda dyrere. Ja. Men, det altså, var vi forberedt på. Vi betalte jo 185 for Bastøfosen, så det er vi ikke så mye billigere i oss, for å si det sånn. Nei, roadcam med Guru og Pia, det kan bli interessant. Rolling with the homies. Di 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 di.
sånn sang der. Nei. Men det virker som mange av dere har likt det første vloggen vår. Nå har vi jo ikke fått lastet opp vlogg nummer to enda. Men dere får et sånt lite innblikk i hvordan det er å sitte i bil sammen med meg og Guro. Vi snakker om mye rart. Og bare innimellom så er vi tålmodige som såpe, så... Jeg liker den inntrykket, skal jeg si. Vi skal kjøre, vi skal kjøre. Kanskje? They see me rolling. Hva er det for alle de rare sangene du har, kan ett og to ord av? Det er det eneste jeg kan, av dem. Ja, det skjønte jeg. Ja. For det er jo det eneste du synger, men... Hvor henter du det fra? Ja, den har du hørt. Nå, they see me rolling, they see me something. Ja, har du ikke hørt det? Det kan godt hende, jeg bare... Ah! Melling! Det var for å si det. Det er, altså, forklare det, det er ikke en person. Nei, det er Tine Melk. Ja, sånn at det ikke blir sånn, åh, det er for Tine. Det er sånn. Det er bare melkebestillingen på jobben. Ja, som Guro får melding om på telefonen sin. Ja. Kjekt. Har du satt på GPS-en da? Nei, nå kan jeg sette på GPS-en, for nå har vi fått internett. Kanskje, ikke? Her er det flere som skal til fara. Ikke få panikk nå, nå sier jeg sånn, men han vil ikke. Nytt forsøk, nytt forsøk. Så jeg regner ikke med at jeg skal mot året, så det går fint. Gud, se. De har den vaniljejoghurten i sånne små. Har dere det også? Ja. Da skal jeg ha sånn. Helt siden jeg og Guro var små, så har vi alltid vært sånn at hvis vi er på nye steder eller går i byer og sånn, så ser vi oss alltid ut steder, og da snakker vi alltid om, å, der skulle vi bodde hvis vi bodde her. Nå ser dere det veldig dårlig, men vi har da valgt de hvite husa som dere ser, skal vi se om jeg kan velge på dem, der, bak der. De hvite husa har vi funnet ut at der skulle vi bodde hvis vi bodde her. Et alternativ var også noen oransje hus som ligger bak her, eller de dere ser der, men valget falt da på de hvite. Nå har vi nettopp tilbrakt en tre kvarter sammen med Siv, noe som var utrolig koselig. Siv er en av de som har fulgt meg og Guro lengst, og det var så utrolig koselig å endelig kunne møte henne. Hun var så herlig og så snill da, for hun hadde med seg gave til oss. Vi blir jo så bortskjemt, men vi fikk da grytekluter som er strikket av mammaen hennes. Og hvor fin er ikke den fargen her? Pluss at de er sånn ordentlig fine og store, og det er bra. Og så fikk vi da også to pakker med muffinsformer. Vi fikk, de der har vi vel hatt før, har vi ikke det? For de var vel de vi fikk i bursdaggave. Ja, de hun sendte til oss. Ja, Steve sendte oss de her, så de har vi fått før. Men så har vi også fått de rosa. Og de lilla har vi brukt opp hjemme nå, så det passer veldig bra. Så tusen, tusen takk, Steve. Og tusen takk for at du kom og møtte oss. Det var kjempekoselig, og vi ble spandert. Guro fikk softies, og jeg fikk brillebolle, var det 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 het? Det var det. Og det, nei. Bortskjemte har vi vært i dag, så nå går ferden videre til Bergen. Åh, nå skal vi til Bergen, folkens. Jeg merker at jeg har sommerfull i magen, ja. Men nå skal vi da finne denne fergen vår som vi skal ta. Oh my god, stille bru! Men den fikk jeg jo ikke filmet der, da. Nå har vi liksom nettopp kjørt under vannet i en tunnel, og så skal vi over... Litt under og litt over. Rett skal være, eller feirig skal være, eller feirig. Det er kanskje greit å ikke kjøre under alt som er, uansett. Hva er det du ikke skjønner med sjette gira? Nei, det er litt sånn trægt. Trægt er det. Du klarer liksom ikke å holde følge. Da er vi.
vi på vei ombord nok en ferje. Dette er da siste ferja. Noe som jeg ikke tror gjør noe. Her måtte vi ta en ordentlig sving. Den båten ser mindre ut enn de andre. Jeg tror vi skal kjøre ned nå. Ja. Ned i gapet! Vi er snart i Bergen! Vi er snart i Bergen! Okay. Det ser ut som jeg og Pjokken har gått litt kledd. Guro, vi matcher. Matcher i dag. Sånn er det. Nå står vi på ferja og er straks klare til å kjøre av ferja. Vi fikk beskjed om at det var 5 minutter igjen. Så da skal vi snart av. Og da er det cirka 35 minutter, tror jeg, å kjøre til Grim og Thea. Kanskje, hvem vet. I følge GPS-en så er det det. Det spørs hvor mange ganger vi kjører feil. Ja. Vi er i Bergen! Det var omkjøring fra båten, så det er litt om vei, tror jeg. I følge den her så er det 23 minutter til vi er fremme. Så Grim trodde vi hadde tatt båten i feil retning fordi det var så lenge til vi var fremme. Så da ble vi litt nervøse, men jeg tror det bare er omkjøringene sine feil, for å være litt ærlig. Men nå har vi i hvert fall kjørt inn i Bergen kommune, det er jo noe. Det skal bli deilig å komme fram, det skal det. Yes. Jeg kan jo bare forestille meg hvordan det er for Guro som faktisk kjører. Det kommer til å bli litt deilig å sette fra seg bilen, ja. Og så får vi taco når vi kommer fram. Ja. Det gjør jo ingenting. Det kommer til å bli så godt, da. Ja. Så mye enda, men det er veldig fint det vi har sett hittil. Ja. Yes. Ta jakka til Tia. Ja, ikke gi bort jakka mi. Du bruker jakka til Tia som innpakning. Ja. Hæ? Oi, så what? Se. Yes. Hæ? Se. Disse? Skikkelig ketchup. Er dette en sånn innflytnings? Ja, innflytnings og sånn, tusen takk for at du legger et hotell. Åh, masse neiler, dere! Kødder du? Det er mer til deg da, enn... Oh my god! Men... Grim skal få lov til å prøve han og vite av det. Åh, se! Ja. Buttercup! Er det den du bryr deg? Ja. Oi, oi, oi. Du, nei, dette her er jo... Så gøy! Se på det her. Oi, lokal. Moss-pilsene. Ja, da. Aldri hørt om henne, men det var veldig bra. Mine Grissini. Jeg sa at denne er så god! Aschen sin eplemos, ja. Du, det må jeg si! Ja. Dette er jo planlagt, gjennomført. Nei, det... Cherry tomato salsa. På ølflaske. Salsa på. Og det er mac and cheese. Er de gode, de her? Ja, ja. Det ser helt fantastisk ut. Vi synes de var veldig gode. Vi har laget mac and cheese 2 ganger, kanskje? Den der var veldig god, men den var veldig sterk. Ja, det går fint. Å, oh, nei, nice, så dette er etter. De der, nice, de smaker nice. Som de der sure cola-flaskene, som er sånn halvt lyseblå, halvt rosa. Er dette noe dere har fått i en sånn... Jeg kan lukte gjennom emballasjen. Nei, vi fant det i Sverige. Okay. Jeg kjenner det gjennom emballasjen. Nice. Disse får du i Ben & Jerry også. Ja, det, ja, du gjør det, ja. Det har ikke jeg sett. Peanut butter cup. Heia! Ja, det var mamma på YouTube. Det må jeg si, altså. Ja. Cherry, tomat... Salsa. Salsa. Er det noe jeg går med i tacoen?
Godt mulig. Vi kan prøve det. Vi har fant den i Sverige. Eller er det sånn? Vi kan prøve. Hvis ikke den er for fint, ja, til å ha i tapas. Ja, se der, ja. Det er jo bildet av de der. Ja, den er jo, oh, herregud, det var så godt. Ja, for jeg har fått helt dillet på den i Sverige. Dere har ikke gitt alt til oss nå, da. Nei, vi har ikke spist nok, for å si det. Vi sa det sett før. Ja. Mm, ja, den gjør den. Ja, vi bare har på den. Det er nice. Det er nice. Kjempebra. Fire stykker. Det var liksom... Åtte. Åtte det samme. Det virker som vi har flere vi skal sende dem til når vi er i Sverige. Vi sender alltid noen til Helle, og så... Vi gikk opp til Sverige? Ja. Ok, for de har 7-Eleven, that's it. Ja, ja. Ok, ja. Ja, vi har vel enda ikke sett dem i Mostre? Mm. Nei, i Sverige så har de sånn, i den utenlandshylla, liksom, så kan du finne... Oi. Den der er favoritten. Ja, det er favoritten til meg og Guru. Vi elsker den der, så vi tenkte at da må dere få lov til å smake på den nå. No, aldri sett. Taste test. Fra Aschim. Det var greit. Det er nice. Tusen hjertelig takk. Bare hyggelig. Det er vi som skal takke. Dere skal leke hotell. Vi har mange netter, så... Ja, vi har tenkt at dere kanskje har ligget litt dårlig... Pia var ikke så nøyd med i går, ja. Eller til morgendag. Har du fått et pjokk? Fått pjokk? Han kom best til den linjen. Yes, bare forstått det. Jeg gir liksom. Ja, han har hengt i vinduet helt siden Moss. Han er litt sånn... Største kosedyrene. Hva er det for noe? Må klemme. Må klemme. Tror du si. Må jeg til løpe nå, liksom? Nei, så går du telefonen her. Se, nei. Nei. Ja, det funker ikke å ta hendene foran. Nei. Ok, her er høyre. Right. Right. Left. Hvor? Der. Ja. Ja, jeg tuller inn her, ok. Ok, hva ser du nå? Jurassic World. Ja, så skrur du på den her opp på toppen, til du føler at øynene fokuserer noenlunde greit. Ja. Ok, står det tap to play? Ja. Ok. Hva ser du? En liten sær. Hva, sitter du på en trestokk? Eller, ser det rundt? Jeg står ved en bil. Ja? Det ligger en der. Det er ikke på siden av deg, da. Jeg vet ikke helt hva siden. Jo, du må se på siden. Termos på din høyre side. Se ned. Ja. Ja? Ok, så jeg sitter der. Hva skjer foran deg, da? Det ligger en sånn og sover. Oppi trærne, da? Jeg vet ikke. Åh, du klarer mot meg. Jeg vet at det ikke hjelper å snu på seg. Men hva skjer med dinosauren foran deg da? Ja, den beveger seg. Han våkner. Nei, lukker den øye! Du må se på dine søren. Nei! Der oppe her. Ja? Ja, se da! Ja! Ok. Ja? Kom igjen! Men er det en tyrannosaurus der da? Nei! Gikk han? Hæ? Hvor er han? Jeg vet ikke, jeg kommer nok på meg, ja! Det var en lang hals! De er jo planter etter deg! Ja, det er jo meg! Ja, sant! Jeg vet ikke, det er jævlig kult! Altså, alt
så ille! Du kan ikke ta denne skrekk. Men du, den var jævlig mye. Jeg så den nå, så den var ganske intens, selv om jeg har sett den før. Det som er for meg, er at jeg kan ikke se på tredje filmen engang uten å frike helt ut. Og det der, når du liksom får det sånn, du får det uansett hvor du snur deg, altså, ja. Så blir det sånn der... Og det gikk helt fint når jeg lå så, men når du begynte å se at jeg måtte se meg til siden og sånn, så forventet jeg at ting skulle stå der, så det tør jeg ikke, så jeg måtte se rett frem, og så fort han reiste, så tenkte jeg, åh, koselig, det var veldig ekte og sånn. Og så når han begynte å gå om, da sa jeg sånn, nei. Da lukket jeg nøya, og så hørte jeg liksom, han bare, ja, hva gjør nå? Og jeg bare, jeg bare står sikkert her, for jeg hørte pusting og sånn, så lukket jeg opp, og da var han liksom her, jeg bare, nei. Og etter det så løkket jeg ikke opp. Så du så ikke når han kom mot deg? Jo, jeg så at han var mot meg, liksom, men ja. Etter det så hørte jeg ikke mer. For da kjente jeg at jeg begynte å rygge og sånn, og det hjelper jo ikke. Se på, sitter du på en trestamme? Se rundt deg. Se på ned til siden. Ja, jeg sitter på... Gud, mamma, jeg blir skjønner. Ja. Ja. Se på høyre siden nå, ned på trestammen. Det er bare en termospinne, det går fint. Ja. Jeg har en lomme litt på høyre siden. Du kan se helt bak deg hvis du vil. Ok, nå våkner han. Sånn tror jeg står, og sånn så må jeg sånn. Han er jo ikke farlig, han er. Nei, han spiser bare planter. Men hva gjør han nå? Ser han på deg? Ja, han har sett på meg. Nå ser han på meg igjen. Han lurer fælt på hvorfor jeg er her. Du vil gjerne hilse på da. Ja, antageligvis. Pass på TV-en din da. Hvis du løper bare for noe, så løper du på grim. Ok. Morgen. Prøver du å gjøre det så liten som mulig. Du har en igjen, du. Hæ? Ser du på han? Ja. Se rundt deg. Ja, nei, jeg tenker ikke å se rundt deg. Det er da du begynner å leve deg inn. Du kan bevege hodet ditt. Ja. Ja, sant? Det er da du føler du er. Oppe i trærne, sier Tia. Se opp i trærne, se ned. Jeg ser ikke på trærne, jeg ser på han. Ja. Å, Gud. Hva var det som skjedde? Hva skjedde? Han kom plutselig veldig fort. Hvem er det som kom foran deg? Den der langhalsen. Men var den ikke ferdig? Hva? Vi er så pisete her, det er ikke morsomt engang. Men var den ikke ferdig? Har ikke du gått leire? Han har ikke spist. Oh my god! Nå trampe. Trampe? Åh? Ja, han spiser fra... Ja, for han trampet opp på deg. Jeg så liksom opp, når han rettet seg første gangen, så jeg liksom opp, men så går han jo ned igjen, og da skulle jeg titte til siden, da står han liksom her. Og da skal jeg. Natta, folkens. Da er vi i Bergen, og vi skal gå og legge oss, og det skal bli deilig. Jeg er trøtt. Tusen takk for at dere så opp i dag. Den vloggen her kommer som vanlig-ish. I hvert fall kommer det ikke så sent. Så tusen takk for at dere så på i dag, og så ses vi i morgen for en ny dag i Bergen.